Hei, nå skal vi ta en titt på det som kalles prisfast tilpasning. Det vil si at vi skal finne vinningsoptimal mengde i et marked med fullkommen konkurranse eller oligopol. I fullkommen konkurranse og oligopol så er det jo fast pris, altså en markedspris. Derfor er pris og differansienhetsinntekt lik. Når vi nå skal finne vinningsoptimum, så skal vi derfor finne den mengden som gir det største overskuddet. Dette kalles også markedstilpasning og optimal produksjon. Vinningsoptimum finner vi der differansienhetskostnadene og differansienhetsinntektene er like, altså skjæringspunktet mellom dekk og deig. Verdt å merke seg her også, når vi skal inn og se på diagrammet, er som sagt at pris og differansienhetsinntekt er like så lenge det er fast pris. Sånn, det er litt oppgaveinformasjon. Som dere ser, så har jeg puttet tallene fra en oppgave rett inn i ferdigmodellen markedstilpasning, som er utgitt av økonomiforlaget. Her sånn får vi oppgitt at det er en bedrift som selger opp til 800 enheter av et produkt. Det er et mengdeintervall på 100, og hvert enkelt produkt koster 1200 kroner. I tillegg så er det faste kostnader på 150 000, og så er det lagt inn variable kostnader i tabellen til høyre. Sånn. Vi skal se på både enhetsdiagrammet og totaldiagrammet, men i stedet for å bruke de som er i modellen her, så velger vi å se på de mer spesifiserte. Vi finner jo vinningsoptimum, der differansienhetsinntekt og differansienhetskostnaden er like store. Så det vi skal se på her, altså den turkise grafen for differansienhetskostnadene, og så skal vi se på den rødstripla linja for pris- og differansienhetsinntekt. Vi ser at prisen er fast, siden det er en rett linje. Vi ser videre at det skjæringspunktet finner vi ved omtrent 545 enheter. Markerer med en ring i skjæringspunktet og trekker en linje ned til, eller trekker en pil ned til x-aksen, og så leser vi av at det er omtrent 545 enheter som vi må produsere og selge til 1200 kroner for at vi skal tjene mest mulig penger. Da har vi finnet vinningsoptimumet i enhetsdiagrammet. Vi skal jo finne det maksimale overskuddet. Derfor må vi også lese av kostnadene. Og kostnadene de finner vi ved samme mengde, altså 545 enheter. Og da finner vi det der den linja vi tok og førte fra vinningsoptimum og ned til x-aksen, der den skjærer den mørke blå linja for sum enhetskostnader. Der er altså kostnadene for hver enhet som vi produserer ved vinningsoptimum. Trekker jeg linje bort til y-aksen og kan lese av at den vinningsoptimale kostnaden er på ca. 695 kroner. Så da vet vi altså at vi får 1200 kroner per enhet vi selger, men det koster oss 695 kroner å produsere den enheten. Så selger vi 545 stykker. Det gir oss en optimal fortjeneste per enhet på 505 kroner. Vi har satt prisen på 1200, trukket fra kostnaden på ca. 695, og kommer frem til at vi tjener ca. 505 kroner per enhet vi selger i vinningsoptimum. For da å beregne det optimale resultatet, så har vi to muligheter. Den enkleste, den er jo rett og slett å ta 505 kroner og gange med 545 enheter, som gir oss et optimalt resultat på 275.225 kroner. Eventuelt kan vi gjøre det litt penere og sette opp den optimale mengden på ca. 545 enheter. Sette opp prisen på 1200. Legg meg til at den oppgir ikke sånn cirka, for den er jo fast. Setter opp den optimale kostnaden på ca. 695 kroner. Det er litt feil å kalle det optimal kostnad, for den finner vi egentlig kostnadsoptimum. Men vi setter i hvert fall opp den kostnaden som vi fant i vinningsoptimum. Vi ganger sammen 1200 med 545 og finner ut at vi selger produkter for 654.000 kroner. Så trekker vi fra kostnadene 695 ganger 545. Det blir 378.775 kroner. Tar 654.000 minus 378.775, og det gir oss et optimalt resultat på ca. 275.225 kroner. Så har vi regnet ut det optimale resultatet. Dette er altså det vi kaller prisfast tilpasning. Vi kan finne optimalt resultat direkte i totaldiagrammet også. Det er ikke like nøyaktig. Vi må da finne toppunktet på den oransje stripla grafen, og toppunktet der
Det ser vi at på cirka 545 enheter. Trekker jeg linje fra toppunktet og ned til x-aksen og leser av antallet, cirka 545. Det altså den vinningsoptimale mengden. Og så trekker vi en linje bort til y-aksen og ser at det optimale resultatet cirka 280.000 kroner. Det stemmer jo godt overens med det vi regnet ut, men vi ser her at det litt mer nøyaktig når vi regner ut enn når vi leser av totaldiagrammet. Sånn. Da har du lært å finne optimale tilpasninger når prisen fast, og du har lært å regne ut optimalt resultat, og du har lært å lese av optimalt resultat og optimal mengde i et totaldiagram. Så nå er det bare å kjøre på og løse noen oppgaver før du går over på den siste og aller morsomste biten av dette her med vinningsoptimum, nemlig det når vi skal selge til to markeder. Det vi kaller prisdifferensiering. Takk for nå.